Ja, så är det helg igen. Du all världen så fort tiden går. Ja, ja. Det är inte hetebölger längre här. Det säger officiellt så var den så har varit fram till klockan 20 ikväll då. Men det är någon sån finurlighet alltså de som varsleverer sånn professionelt opererende. Ja, her i Merida er det bare nydelig. Flotte bobiler og flott vær. Og nå altså levelig temperatur på toppen av det hele. Skal vi se langtidsvarslet? Og så får vi se litt hvordan det ser ut i Stavanger. Stavanger var dessverre litt ut av fokus, men det ordner seg sikkert til i morgen. Ja, dere får som sagt ha en god fredag og en riktig god helg. Så skal vi se litt på en bar. Vet du, det ikke bare i bydelen vår. Ja, bydelen vår. Albasur. Det jo helt renska for barer. Det må være en riktig edruskapsbydel vi bor i. Det er langt å gå det nærmeste bar. Sikkert 250 meter. Sånn har det vært i Santa Catalina-bydelen også. De måtte gå helt easy og pilig de før. For det at Anka Amanolo-baren den gikk jo kunk for mange år siden. Men nå er det ny aktivitet i lokalene. Og hvilken smakfull carne con tomate de serverer der da. Altså jeg må bare si løp og kjøp. Ikke noe annet å si løp og kjøp. En av de beste jeg har smakt. Akkurat sånn som bare Aurelio var før i gamle dager. Før de fikk økonomiske problemer og ikke kunne kjøpe en like godt kjøtt. Nei, løp og kjøp. Carne con tomate. På den nye baren som heter, ja, hva er verden han heter da? Ja, Tapea, ja. Dere får bare lese kreditsteksten her.